Envoy, totalisatorresultat, tredje løp. Rekkefølgen i mål 2, 7, 3. Vinnerodds 2,71. Tvillingodds 4,98. Trippelodds 14,63. Plassodds 1,07, 1,14 og 1,13. I V76 andre avdeling vant hest nummer 2. Det var et andre valg. Det gjenstår 25.236 kombinasjoner med to rette. Foreløpig verdi 54 kroner. Mange som har julebord her i dag. Et av de firmaene som er her, det er North Edge. Og her er to karer som heter Jon Erik. Petter. Og det er første gang på travbanen for dere, er det ikke det? Jeg har vært der en gang før og sett på hesten til kollegaen min Magnus Tonnevik løpet. Ja, han er jo med dere også. Og jubel fra Tonnevik der, ja. Er du jomfru eller på travbanen? Jomfru. Det er bra. Fortell litt om North Edge som dere jobber for. Vi jobber som forsikringsmeglere, spesialisert inn mot rederier. Så vi hjelper rederiene vi jobber for å identifisere hvilke risikoer de kan komme ut for, og bistår de med å finne de beste løsningene på det. Høres spennende ut. Hadde dere Special Envoy på bongen, eller? Ja, selvfølgelig. Gode meglere, altså? Ja, litt flaks, tror jeg. Nei, dere har med noen gode eksperter. Skal vi snart få Frode Hamre opp her. Her kommer Frode Hamre. Gi han en applaus, folkens! Og da skal herrene fra North Edge gi premier til Frode og hans... Der kommer, er det Helena, er det ikke det? Tror jeg. Det var riktig premier, ja. Sånn. Kan du komme hit, du, Helena? Det er Helena Mæland, er det ikke det? Ja, det stemmer. Hvor lenge har du vært hos Hamrestallen nå? Siden september. Trives du godt? Ja, jeg synes det er veldig fint. Special Envoy, hva er det som gjør han så god? Nei, han har en veldig fightervilje, og han er litt halvgæren i banen, men da er han veldig god i døgnet han er det. Hvordan er han hjemme, er han gæren der også? Ja, han er hisse i intervallene, men når du rir på han, så kan du ri bare bak og ut i skogen og kjemperolig. Gratulerer med en herlig seier. Tusen takk. Det var Helena, og så er det Frode Hamre da, som står her som, ja, det lover litt i korten at du med startrasesk skulle være med å knive om føringen. Var du sikker på at du skulle få den? Nei, overhovedet ikke. Jeg var faktisk mer usikker enn jeg sikker på forhånd, for den til Gunnar er veldig kjapt de første metrene, og mine så der liksom, men vi hadde beina imellom, og svingen kom og berget oss heldigvis, og ja, Gunnar kjørte med klar margin, så det gikk fint. Beskriv siste 50 meterne. Ja, de var tøffe. Jeg kjørte faktisk ut av banen med en gang, for jeg så liksom på hjulet på den til Tore, og så kom jeg ut av oss, og min egen, og han sitter tross alt i jenkevogn. Så jeg tror de hadde tapt, faktisk, ja. Derfor drød litt før du kom tilbake. På lørdag så er det dobbelt sjupott. Du har blant annet Bruno Di Quattro som blir favoritt. Er det en banker sånn tidlig i uka? Nei, ikke banker så altså, tidlig i uken. Det er han ikke, og han blir ikke noe banker til lørdag, men det er en bra vinnersjanse. Hesten har aldri vært så bra som han er nå, og som de fleste så var han uheldig på Åby. Så jeg håper vi får revansj nå til lørdag og kan kjøre først i mål. Det fortjener hesten. Gratulerer og lykke til. Tusen takk. Frode Hamre og Helena Mæland, gi dem en applaus. På TV-skjermen.